Ok, skal vi si noe? Hva synes dere? Eller skal på YouTube? Blue Eye da. Ja. Ok, vi har fått levert Blue Eye. Med denne herlige illustrasjonen på siden. Vi ser at han har oppdatert seg en god del fra den første prototypen som vi så i firmaet vårt første gangen i januar 2017, tror jeg vi så den første gang. Så her er altså den som heter Blue Eye Pioneer 1. Nå har den stått og ventet i 2 dager på den store åpningen. Ikke bruk kniv for å åpne, står det, men det tar vi sent. Vær forsiktig i bruk av kniv. Det er veldig mye papp. Første vi finner er også en boks som ligger på toppen. Og ned her. Oi, oi, oi. Først en vanntett pose for å oppbevare Blue Eye-utstyr i, tolker jeg. Det er ikke vanntett forresten, det er høl i bunnen. Den posen har bare legger blaute ting, som gjør at det renner ut av den. Da legger vi den foreløpig bort til vår vakre assistent på siden her. Her er vi kanskje mer på den typen vanntette pose, i hvert fall en pose som flyter. Jeg vet ikke helt hva som skal oppi her. Men veldig fint brandet. Blue Eye-logoen er til stede på det meste her. B-roll på det etter hvert. Enda en pose, helt likedan. En skulderstropp. Sånn, kanskje for å holde i kontrolleren mens du skal kjøre. Guide og diverse, det gidder vi ikke å kikke på nå. Vi har en gamepad-klipp. Altså for å feste da, mest sannsynlig en skjerm på noe sånt. Diverse Umbraco-nøkler og andre fastnøkler den slags, og noe lim kan det se ut som. Vi har en lader med 3 USB-porter. 2,4 ampere. Spennende å se hva det skal brukes til. Dette er 2 blå plastdingser som ser ut som veldig små propeller. Aner ikke hva det skal til. Her begynner vi å snakke. PXN 3 Pro. Denne må åpnes. Ikke bruk kniv. Veldig viktig. Der har vi kontrolleren. Dette ser unektelig veldig ut som en spillkontroller. Så vi får da en skjerm i tillegg til dette for en live-feed fra Blue Eye. Dette blir gøy. Mer i den boksen. Kun en USB-kabel, det er ikke så veldig interessant. Og en eller annen QR-kode. Og så har vi da masker. Da er ellers den boksen her tom. Movie mask. Apple-suge-effekten. Altså, hvis du ikke ser kul ut når du kommer her igjen, så vet ikke jeg. Den lukter nybil. Plastikk med andre ord. Også brandet faktisk, med Blue Eye-logoen på. Herlig. Så legger jeg merke til at maska faktisk også er blå. Så her har noen tenkt seg om. Glacier Blue, faktisk. Ja, det er vakkert. Da har vi kanskje fått litt bedre lyd også på opptaket. Det er jo ikke dumt. Vi har kommet til kabelen, 75 meter med gul kabel. Et litt herlig materiale å ta på. En kombinasjon av litt sånn tekstilfiber og gummi. Da får vi assistent 2 til å holde den et øyeblikk frem til vi får løftet neste pappbit. Her begynner vi å komme til det som virkelig er greia her. Skal jeg ta sjansen på... Her er en boks. Fjerner vi pappeska som nå er tom. Ok.
Jeg ser det to seler på siden her. Vi har en form for låsanordning der. Oi, den hengslet faktisk. Det var jo ganske kjekt. Her har vi selve Blue Eye. Det en vakker sak. Solid festet kabel baki her, sånn at belastningen havner på denne kroken og ikke i kabelfestet, naturligvis. Det nyttig. Her lyset, som oppgradert en god del fra de første prototypene, og et kamera som nå 1080 oppløsning på, som også en oppgradering fra det første 720 som var med i den opprinnelige prototypen. Så dette holder nå en helt akseptabel filmkvalitet for de fleste brukssituasjoner. Og da innser vi også at disse to plastikkbitene som var med, som vi fant tidligere i pakkingen, det altså rett og slett reservepropeller, som da kan skrues på inni her. Skal ikke gjøre et forsøk på å åpne dette dekselet nå. Hva har vi her? En eller annen form for justering, eller en form for plugg, kanskje? Kanskje nuggeren. Jeg vet ikke om nuggel et gjengs ord i hele Norge, men på trøndersk betyr nuggel propp du har bak i båten for å tømme vatten. Litt sånn... Kan vi offre noden da? Ja, det kan også være, ja. Mangler litt sinkplater på her selvfølgelig, men... Der har vi en... Spenningstegn. Et spenn, ja. På, rett og slett, eller? Nei, hva skjer? Den lar seg skru litt på. Det kan jo være at en liten titt på bruksanvisningen vil gi oss svar på dette, men... Ja. Quick Start Guide, ja, det jo bedre enn full manual i alle fall. Aluminium og lyd. Her ja, aluminiumslokk. Ja, det var nuggeren. Det var nuggeren, her. Skal den skrues av før du senker den i vannet? Charging the battery outside of drone. Ja, det batteriet tydeligvis bak der. Ja. Open lid. Og ja, så kommer det unscrew aluminium. Ja, der et aluminiumslokk. Så ligger det et batteri inni her da, man tror. Pull out the battery. Ja. Det satt ganske godt. Her inne det batteri, med andre ord. Der har han fått en sånn vinkelsliper-nøkkel. Vi har fått en vinkelsliper-nøkkel som så stor som dette her. Ja, med to sånne prikker. Den der, tenker jeg. Aha. Vektarm, det der. Hva heter det? Det jo, så langt så det jo ingen tvil som at det føles jo veldig solid her da. Selv om selvfølgelig kroppen har plastikk, og det jo en fordel, så pakningene saftig, og her utvilsomt holdbare ting. Aluminium så klart også mer motstandig mot saltvann, om det skulle være så uheldig som en andre ting. Og til slutt her da, batteriet som man regner med kommer... Nei, det kommer da ikke av seg selv. Det derimot et håndtak på det faktisk. Føles nesten som å demontere en form for missilbåt. Ja. Også branda. Det veldig, de har på brande, må jeg si har vært. Her det smurt inn godt med olje, kjenner jeg. O-ring for damages with a small amount of silicone grease on the O-ring before closing the lid. Så her tydeligvis vært et tema, det at batteriet må være godt beskyttet. Litt nøye med å få tetta ordentlig der pakningen, tror jeg. Ja. Den har tatt opp den. Hvis han egentlig trenger å ha opp den. Der tror jeg batteriet kom ned i det sporet det skulle være. Omsider. Ja. Skal ikke herje for mye med dette før jeg har lest grundigere på bruksanvisningen, men assistenten tar over det, så skal vi se på resten av innholdet i den boksen. Vi får lov til å skru på det der. Ellers i boksen har vi dette, som da tydeligvis senderen. Så, oi, her har vi noe mottaker selvfølgelig. Så her kobler vi strøm, eller lading, og kabelen inni her. Og det da koblingen som da skal skrues på selveste kontrolleren, vil jeg tro.
Og som også snakker med skjermen. Og kabelen skal da selvfølgelig inn i en høle oppå her. Skjønt. Den her kommer også inn i bildet på et vis. Her har vi åpenbart en kobling for kabel. Så hvordan dette hører sammen er jeg ikke i farten helt sikker på, men det skal vi nå sikkert finne ut. Ellers i boksen har vi en strømkabel. Og en overgang av noe slag. Blue Eye Surface Unit, den var i venstre hånd her da. Og en Blue Eye Surface Unit, det der. Her er en USB minikabel. Og kanskje en trafo overgang til strøm og lading vil jeg tro at det er. Det var totaliteten i boksen. Boksen er en form for hardplakka, vi kaller det isopor. Og tror jeg av en sånn sort at man like gjerne bruker den i stedet for å skaffe seg noe annet. Den er jo tilpasset for bruker. Hør til ekstra batteri. Så vi har laget et herlig rot, men denne koster nå 5-86 000 kroner ny, pluss moms og eventuelt frakt. Og kan dykke ned til 150 meter hvis den har forlenget kabel. Det blir veldig spennende å se hva vi får ut av dette her.